내가 코드밖에 안 코드밖에 어 하이 굿 That was on secret plus one, but I'm not. Mate! What? Or is that that bad? Yeah. I'm not. I'm not. Yeah. I saw that. I saw. Oh, Satan I helvete! Åh, oh, herregud, det der må være rage quit. Nei, hjelp! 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 I think you gotta get wrecked! Hjelp! Herregud. Ja! Det er fett med den der. Å, oh, damen! Jeg skal ha den. Altså, mest av hva han har snakket dårlig. Ja, fail comp right there. Altså, si du sier. Nei! Jeg trodde jeg var safe da jeg stampet han. Ok, stampen, vicious. Der er den, ok. Nei, det er ikke viktigere. Ah! Hvor vanskelig det der var. Så hatt det bare dårlig. Dette er jo din specialty. Åh, da! What? Hæ? Bruh! Ok, den var han. Åh, satan! Ok. Jeg gikk jo bare! Ser du? Easy! Hva som skjedde der? Nei, det er du som ikke har funnet mye. Det var f***ing good. Pixel, åh, da, men du blir burned. Jeg tror jeg står bare her, jeg. Åh, da, men altså. No biscuit for life. Åh, herregud, hva dårlig! Nei! Jo, det er det. Jeg går og henter han. Det er litt rope der. Bye! Han var ned og ventet på det. Skal vi se hvordan du kan gjøre det? Ja, det må du gjøre. Du må vise meg.